President, det europeiske samarbeidet svært viktig på svært mange områder. Historisk ble samarbeidet skapt for å sikre fred og stabilitet på det kontinentet begge verdenskriger hadde sitt utspring. Det naturligvis vanskelig å si hvordan Europa, eller for den saks skyld verden, ville sett ut i dag dersom ikke dette samarbeidet kom på plass. Allikevel så kan vi slå fast at den svært positive utviklingen vi har sett i Europa etter 2. verdenskrig henger tett sammen med det samarbeidet som har preget vårt kontinent. Også på tross av både små og til tider svært store utfordringer har nasjonene holdt sammen og både utvidet og fordypet sitt samarbeid. Det europeiske prosjektet har utviklet seg i takt med tiden. Formålet ikke lenger først og fremst å sikre fred, men samarbeidet drives nå av ideen om at i en globalisert verden står de europeiske statene sterkere sammen enn hver for seg. Dette ser vi på svært mange områder, ikke minst innenfor utdanning, forskning og innovasjon. President, i dagens globaliserte verden i prinsippet all forskning og kunnskapsutvikling basert på internasjonalt samarbeid og publisering av resultater. Dette noe norske forskningsmiljøer høster store gevinster av, ikke minst når nye ideer og resultater utveksles og prøves mot hverandre. I dette perspektivet det viktig at Norge har en tydelig internasjonal ambisjon for sin forskningssatsing. EU har verdens største forskningssamarbeid, og de forskningsresultatene som Norge og norske forskere dermed får adgang til, har en anslått verdi som cirka det dobbelte av det samlede norske forskningsbudsjettet. Dette understreker at norske forskere og forskningsmiljøer har mer å hente på økt deltagelse i EUs forskningsprogrammer. Derfor det svært gledelig at Norge tar sikte på å delta i det nye rammeprogrammet Horizon 2020 fra neste år. President, når vi vet hvor viktig deling av kunnskap og erfaringer over landegrensene, det også svært positivt at Norge skal delta i Erasmus+. Dette utdannings- og ungdomsprogrammet gjør at utdanningsinstitusjoner, elever, lærlinger, studenter og lærere får muligheten til å delta i samarbeidsprosjekt og utveksling i hele EØS-området. Det viktig både for den enkelte deltaker og for å styrke kvaliteten og attraktiviteten i det norske utdanningssystemet som helhet. President, i en debatt som til tide handler mest om ost og post, kan det være greit at vi av og til minnes om alt det samarbeidet med Europa gir oss. For å realisere kunnskapssamfunnet må samarbeidet med EU styrkes ytterligere, og jeg gleder meg over at det en bred politisk enighet i denne sal om dette.